Hei på deg, og hjertelig velkommen som student på IKT for lærere, innføring i IKT. Eller som fra og med nå, så kommer vi til å kalle dette studiet for IKT-MOOC. Hjertelig velkommen på dette studiet på 15 studiepoeng som undervises på Høgskolen i Østfold i høstsemesteret 2021. Jeg heter Magnus Nord, er fagansvarlig for dette studiet. Og med meg så har jeg med mange dyktige mennesker i teamet som underviser dere. Det er Sonja som er faglærer, og det er Louise som er faglærere. Så på veiledning kommer du til å møte Ole på dagtid og Anette på kveldstid. Og Magnus Johansson, han er ekstern sensor i tillegg til oss faglærere i kurset. Det er to måter du kan ha blitt student på dette studiet. Den ene måten er den tradisjonelle måten, å søke før 1. mars og få opptak på hele studiet IKT for lærere. Det andre alternativet er at du har søkt om fleksibelt opptak og kommet inn på studiet i perioden mellom 1. mai og 15. september. Uansett så er dere i en klasse og undervises sammen online i dette nettkurset vi har. Mange spør om hvordan kan jeg vite om jeg har fått opptak eller ikke, og det gjør det ved at du får en mail fra Høgskolen i Østfold som bekrefter opptaket ditt. Og hvis du ønsker å ha med deg flere kollegaer fra jobben, så er det fremdeles mulig. Siste frist for å søke, som sagt, 15. september. Og da tar det cirka en uke før du får opptaket. Med et annet lite hint som du kan få i forhold til om du har fått opptak eller ikke, det er om du får en SMS fra Høgskolen i Østfold. Og hvis du ikke har vært student her tidligere, så er dette måten for å få tak i brukernavn og passord for å få tilgang til læringsressursene i dette kurset. Du mottar en SMS som ser ut noe sånt noe som dette, og så går du inn på denne siden, og hvis du ser ganske langt nede på siden her, så trykker du på nye studenter eller ansatte. Og når du klikker deg inn på denne siden fra IT-drift på Høgskolen i Østfold, så kommer du inn i en prosess der du først trykker på ny bruker, og da kommer du opp i bildet som du ser i midten her, og så trykker du videre med å få en engangskode på SMS, skriver inn den engangskoden, og så må du opprette et passord. Og vær obs på dette her, at den er ganske krevende, dette passordet. Du må egentlig skrive inn til det blir grønt i denne demo-vindu som du ser nederst til høyre her nå, og du må skrive inn to ganger dette passordet. Og det må ha mange ting, det må ha store og små bokstaver, det må ha tall og gjerne spesialtegn og så videre. Du ser det enkelt når du lager det i denne appen her, fordi at i det blir grønt, da er det godkjent. Så når du har fått tilgang til brukernavn og passord, da kan du gå til hioffinstructure.com. Når du logger på der, så får du tilgang til all pensumet i kurset. Og i dette kurset her er det ingen bøker du må kjøpe. Alt du trenger for å studere, det finner du gratis inne på denne adressen. Vi kaller dette studiet for en MOOC. MOOC, det står for Massive Open Online Courses. Og hvis vi skal oversette det til norsk, så kan vi si at det er et stort nettkurs som kan takle mange studenter. Vi kommer til å bli et sted mellom 300-500 studenter på dette kurset i høst, og det betyr at man må studere på litt andre måter, og vi må veilede dere litt på noen andre måter enn det som er vanlig i tradisjonell undervisning. Vi tror du kommer til å bli fornøyd med dette studiet. Dette baserer vi oss på statistikken fra tidligere kurs. IKT-MOOC gikk første gangen 2014, og vi har en god erfaring med å gjennomføre disse kursene. Og studentene er jevnt over ganske så fornøyde. Faktisk så mye som 95% av studentene sier at de enten er svært godt fornøyd eller fornøyde med det totale inntrykket av disse nettkursene. På MOOC på verdensbasis så er det et stort frafall, og der skiller disse MOOC-ene på Høgskolen i Østfold seg ganske drastisk fra resten av verden. For tradisjonelt så er det 75% av de studentene som starter opp som faktisk også fullfører dette studiet. Studiet IKT for lærere er delt opp i to. Det første er innføring i IKT på 15 studiepoeng, som vi kan si er på en måte IKT-grunnmuren. Og så er det selve
huset, og det profesjonsfaget digital kompetanse, og det studiepedagogisk bruk av IKT som vi underviser i vårsemesteret. Hvis du ikke har fått opptak til dette enda, så det fremdeles mulig å søke seg inn fleksibelt til dette studiet i perioden fra 1. desember til 1. februar. Vi tror at du kommer til å bli kjempefornøyd med dette studiet. Og hvorfor det? Jo, for det første så det et asynkront nettkurs. Det sånn at selv om Halden en koselig by, så må du aldri besøke Halden for å hverken studere eller å ta eksamen. Her alt online og på nett. Du bestemmer selv når du skal studere. Men vi må si med en gang, det viktig å prøve å strukturere arbeidsdagen når alt blir så fleksibelt som det i dette studiet. Det jo at Høgskolen i Østfold, de tilpasser seg etter din personlige timeplan, men det viktig at du setter av timer til å faktisk studere. Video en sentral ressurs i dette studiet. Her vil du møte mange opplæringsfilmer, så faktisk så mye som over 250 videoer, der vi underviser deg i korte sekvenser. Og tidligere studenter har vært ganske fornøyd med denne måten å studere på. Du kan i veldig stor grad studere på egenhånd uten å nødvendigvis ha tilgang til oss som lærere hele tiden. Og hvorfor tror vi dette passer så mange? Jo, for det sånn at hvis du for eksempel stopper opp og syns ting går for fort, så kan du spole tilbake og ta det om igjen. Hvis du tenker at, vet du hva, dette kan jeg fra før, så det mulig å spole seg litt fremover i studiet. Og kanskje noe av det viktigste pauseknappen. Det å trykke på pause for å reflektere, hva lærte jeg her nå, eller ta dine egne notater, eller det å stoppe opp og diskutere sammen med andre. Gjennom det meste av din studietid så gjetter jeg på at klasserommet ditt har sett ut noe i nærheten av det du ser til venstre, enten som når du studerte selv, eller nå som lærer. Jeg skal ikke fornærme noen, men det i hvert fall det absolutt vanligste. Og når du skal studere på nett, så må du ha en litt annen studieteknikk, og vi anbefaler deg absolutt å ta en titt på denne videoen som du finner i forkurset, der vi lærer deg litt om hvordan du skal bygge opp din egen videobaserte studieteknikk nå når du studerer online. Hele 97% av studentene våre sier at tekstene, videoene, oppgavene og quizene som disse studiene bygd opp av, i stor grad egner seg godt for å studere på egen hånd. Men jeg vil også ta et slag og si at det veldig lurt å studere sammen med andre. Det blir jo litt kjedelig å sitte og bare være seg selv og kontakt med oss veiledere, så jeg anbefaler på det sterkeste at du får deg en læringsvenn eller to. Og det sånn at alle oppgavene i dette kurset individuelle, så det veldig viktig at dere ikke leverer den samme oppgaven. Men det veldig nyttig å pushe hverandre og ha noen å diskutere med når man gjør oppgavene. Så allerede i forkurset så driver vi på en måte en datingtjeneste, der vi prøver at du skal få noen venner å studere sammen med. Så i forkurset så det en oppgave, og det den første oppgaven jeg anbefaler at du skal gjøre. Der skal du sette opp en timeplan for når du har tenkt å studere uke for uke, og så må du fortelle oss om du har tenkt å studere sammen med andre eller alene, og så må du si hvorfor de har tatt disse valgene. Vi anbefaler deg å få deg en læringsvenn, en som fungerer, skrudd sammen litt sånn som deg, når du kan studere på samme tider av døgnet, på samme dager, for eksempel studerer du på dagtid eller kveldstid, på kveldstid det tidlig kveldstid, eller skal du vente til barna har lagt seg og så videre, og skal du studere i helger og så videre. Få noen som har den samme syklusen i forhold til å studere som deg, det anbefaler vi på det varmeste altså. Det så nyttig å ha noen å diskutere dette sammen med, og en del av oppgavene de skal også gjøres sammen med andre. Men da står det veldig klart i oppgaveteksten at dette en samarbeidsoppgave, og at dere da kan levere den samme oppgaven.
For deg som enda ikke har fått opptak, så jo dette tilnærmet gratis kurs. Det koster 600 kroner, som det koster i alle kurs på Høgskolen i Østfold, i såkalt studentavgift eller semesteravgift, der du betaler for å være student dette semesteret. Og det det også tilsvarende sum i vårsemesteret, hvis du ønsker å bli videre med til pedagogisk bruk av IKT, IKT PedMOOC. For å få opptak på studiet, så må du ha bestått videregående skole, såkalt å ha studiekompetanse. Husk på å gå inn på studentweb og godkjenn studieplanen din. Det på en måte den måten du går inn og sier ja takk, jeg ønsker å bli med på dette studiet. Og også her inne på studentweb, her finner du muligheten for å betale semesteravgiften. Og det anbefaler jeg å gjøre så raskt som mulig for å få tilgang til det faglige innholdet i dette kurset. Ofte så får vi spørsmål om hvor lang tid trenger jeg på å studere dette kurset. Og da det sånn altså, studieplanen sier at det 20 timer i uka som går gjelder. Og vi tar ikke noe hensyn til hvordan hverdagen din ser ut ellers. Dette normert tid i Norge på 15 studiepoeng. Men som du ser av statistikken fra forrige kull, så det langt fra alle som studerer så mye. Her avhenger det selvfølgelig av hva som din forhåndskompetanse, hva du kan fra før når det gjelder IKT og læring, når du kommer inn i studiet. Og vi kan se ut fra statistikken her at gjennomsnittet bruker 7-8 timer i uka. Noen bruker mindre, og noen bruker mer. Her et par viktige datoer i studiet. Fra og med 9. august, da starter veiledning opp og tilgjengelig for dere, og vi lærere vi på og svarer i Canvas og på Facebook. Fra 1. juni til 15. september det mulig å søke om fleksibelt opptak. Og siste frist for å ha levert absolutt alle oppgaver i dette kurset, det 15. november klokka 14.00. Kurset bedømmes bestått, ikke bestått på 15 studiepoeng, og alle oppgaver i kurset skal leveres. Det også i hver modul en multiple choice oppgave, en flervalgstest. Og i denne flervalgstesten der skal du ha 80% riktig. Og den har enten 10 eller 20 spørsmål på slutten av hver modul. Og dette her egentlig litt sånn hjelp til selvhjelp. For underveis i hver modul så vil du få 5 og 5 spørsmål for å kartlegge om du har lært det du skal lære så langt i denne modulen. Og det akkurat de samme spørsmålene som du får igjen i sluttesten. Underveis i modulen, ja da får du vite hvorfor et svar du svarer eventuelt feil eller riktig. Det får du ikke gjøre i sluttesten. Men en god måte å forberede seg til sluttesten, det jo rett og slett å ta disse underveis 5 og 5 spørsmålene omtrent som kommer gjennom modulen. De helt frivillige, men det veldig lurt å ta med seg for å på en måte sjekke har jeg fått med meg det som vi forventer at du skal lære så langt i denne modulen. Og for ordens skyld, sluttesten i hver modul kan du ta hvor mange ganger du vil, og det den som det beste resultatet som lagres i Canvas. Vi har satt opp en semesterplan, for vi vet at for de som jobber jevnt og trutt, de de som kommer seg gjennom disse studiet. Dette et studie som ikke egner seg for skippertak, for i dette studiet har vi 54 forskjellige oppgaver, der 10 av de multiple choice oppgaver i slutten av hver modul. Så hver enkelt modul inneholder en god del oppgaver, og her det mye å gjøre, men jeg kan også love deg at det veldig lærerikt. Vi ønsker at dere skal prøve å følge den planen vi har satt opp. Det i hvert fall våre helt klare anbefalinger. Det sånn at vanligvis det 50-60% av studentene som følger den planen vi setter opp. Og så det kanskje en 10% som faller av og ikke som velger å gjøre det i sitt eget tempo og likevel fullfører. Og så det veldig ofte de som ikke kaster seg på dette med en gang. Det de som de 25% som ikke fullfører studiet.
og nå skal du få en kjempestor gulrot av meg. Fordi at hvis du gjør for eksempel modul 1, hvis du leverer alle oppgavene i modul 1 i løpet av uke 35 som vi har satt opp på semesterplanen, da skal vi rette den oppgavene du har gjort i uke 36. Og hvis oppgavene dine blir underkjent, så skal vi fortelle deg hvorfor, og vi skal i tillegg gi deg nok en mulighet til å levere på nytt igjen etter å ha fått disse tilbakemeldingene oss. Vi kaller dette et sikkerhetsnett. Det vil si et sikkerhetsnett der vi sørger for at ikke du kommer til slutteksamen, og så er det bare en liten ting som gjør at du ikke står i studiet. Det er selvfølgelig helt opp til deg. Du kan levere alt 15. november hvis du vil, men det anbefaler jeg absolutt ikke. Prøv heller å være litt i forkant enn hele tiden å strebe sånn i etterkant i studiet. Det i hvert fall den tilbakemeldingen jeg har fått fra tidligere studenter som sier at det veldig lurt å ligge litt i forkant når man studerer dette kurset. Innleveringen av oppgaver i dette kurset, det skjer i Canvas. Og Canvas, det er LMS-et for dette kurset. Og LMS, det står for Learning Management System. Hvis du går inn i Canvas, så vil du få tilgang til alt som er av pensum, og det er altså her også du leverer oppgavene i kurset, i noe som kalles for SpeedGrader. I Canvas vil jeg også komme med en del kunngjøringer. Det er ikke sikkert jeg kommer med kunngjøring hver uke, men kanskje hver andre, hver tredje uke, som er praktisk informasjon, en informasjonsfilm, som jeg kommer til å gi deg den informasjonen som du trenger for å studere. Det handler litt om hva som har vært, og hva som kommer de neste ukene, og så videre. Så det er veldig viktig at dere ser disse informasjonene når de kommer. De vil også publiseres i Facebook-gruppa til kurset. Så er det sånn at diskusjonsforumet, det er et veldig viktig verktøy i dette studiet. Når du lurer på noe faglig, så har vi lagd et diskusjonsforum som er delt inn i 10 moduler pluss en for generelle spørsmål. Så hvis du lurer på noe, så er arbeidsmetoden, les igjennom, se om noen andre har svart på dette tidligere, eller fått svar tidligere. Det kan hende at enten medstudenter eller vi faglærerne har vært inne og svart på dette allerede. Hvis det ikke er stilt tidligere, så stiller du inn spørsmålet. For eksempel er det knyttet til presentasjon, så går du inn på diskusjonstråden for modul 3 presentasjon, og så stiller du spørsmålet ditt der. Og jeg og teamet mitt, vi kommer til å svare så raskt og så godt etter beste evne til dere. Jeg kan allerede nå si til dere at jeg er dyslektiker, og jeg får allerede unnskylde for alle de skrivefeilene jeg kommer til å utsette dere for dette semesteret. Jeg er nemlig veldig glad i å svare med video, enten screencast-video eller talking head-video, sånn som jeg står med her nå, og rett og slett snakker og forteller dere svaret inn videre. Så er det sånn at når vi har så mange studenter som det vi har, så kan vi ikke basere oss på at dere sender oss personlige meldinger. Enten om det skulle være på e-post, om det skulle være som melding på Canvas, eller om det er en melding på personlig melding på Facebook, så besvarer vi ikke disse. Det er rett og slett ikke for å bare være vanskelig dere, men når du har så mange studenter, så må det være skalerbart. Så når jeg svarer på et spørsmål, så svarer jeg ikke én, jeg svarer kanskje 200 som lurer på det samme spørsmålet. Så jeg ber at dere har forståelse for det, og at man faktisk stiller spørsmålene i riktige kanaler. Og litt om hvilke kanaler som skal ha hvilke type spørsmål. Vi har en Facebook-gruppe. Den er frivillig å være med på, men vi vil absolutt anbefale dere å bli med der. Der kan dere stille generelle spørsmål om kurset. Men hvis du har typ, hvordan setter jeg inn et bilde i Word, Magnus, så hører dette helt klart til en oppgave i modul 2. Og da er det i Canvas, i diskusjonsforumet, under modul 2 som du skal stille dette spørsmålet. Grunnen til at vi ikke kan svare på dette i Facebook, det er at vi får så mange spørsmål på Facebook, at det spørsmålet er kanskje langt nede i feeden når en ny student lurer på dette. Så vi må be dere om at diskusjonsforumet, der stiller dere generelle spørsmål, hvis dere ikke vil være på Facebook,
Eller så bruker dere Facebook til å stille generelle spørsmål, og så stiller dere faglige spørsmål i diskusjonstråden knyttet til den modulen som du har en utfordring med. Som jeg nå har sagt, så skjer jo veiledningen først og fremst da i diskusjonsforumet i Canvas. Men skulle det være en krisesituasjon av noe slag som ikke passer seg å si om å diskutere i det åpne felles rommet i dette kurset, så finnes det en e-postadresse. Og det er på en måte den eneste e-postadressen dere kan få svar på. Det er iktmuk@hioff.no. Der er det ikke en person, men hele teamet som sitter og svarer på eventuelle spørsmål. Men jeg håper at dere gjør terskelen høy før dere benytter den adressen i forhold til at ting skal være skalerbart. Nå høres jo dette her kanskje veldig strengt ut. I all verden skal det ikke hjelpe oss i det hele tatt da. Jo, vi prøver å være veldig raske med å svare på spørsmålene deres døgnet rundt i forhold til når dere stiller på Facebook eller i Canvas. Men vi har en annen veldig viktig tjeneste i dette kurset, og det er videoveiledning. Faktisk hele 25 timer i uka så er vi tilgjengelig for å hjelpe deg personlig. Og det gjør vi gjennom en tjeneste som heter whereby.com. Og hvis du går inn på denne adressen som heter whereby.com/hioffmuk, ja da kommer du inn i et videoverktøy. Og dette videoverktøyet, det anbefaler vi deg å bruke enten Chrome eller Firefox. Og når du kommer inn, så må du trykke tillatt bruk av både mikrofon og video. Og dere må også trykke på og banke på ved å trykke inn der, for her er det en virtuell kø, og du vil forhåpentlig få hjelp ganske raskt. Og jeg vil gjøre et slag for denne veiledningen. Alt for mange studenter venter alt for lenge. I høstferien i fjor så hørte jeg sammen noen studenter som var på besøk innom veiledningen og sa: «Åh, hvorfor i all verden har jeg ikke brukt denne tjenesten tidligere? Det hadde vært så mye enklere», og det tror jeg er noe visdomsord å bringe dere i starten av et studie. I stedet for å sitte og klø dere i huet når dere er student alene på nett. Bruk oss, vi er tilgjengelige her, og vi er her bare for å hjelpe deg. Og du kan besøke oss på veiledning både på dag og kveld og i helgene. Følgende tider gjelder: vi har veiledning hver dag fra klokka 11 til 1, mandag til fredag. Og vi har veiledning på kveldstid hver dag fra søndag til torsdag fra klokka 18 til 21. Erfaringsmessig så har vi sett at veldig få studenter studerer på fredag kveld og på lørdag, derfor har vi valgt å ikke ha veiledning i disse tidene. Hvis du har tekniske problemer av typ ikke får brukernavn og passord og sånt til å fungere, så kan du kontakte IT-vakt på dette telefonnummeret eller denne e-postadressen. Dette handler altså om for å komme i gang og bli student. Men etter det så er det faglig veiledning som går i gjelder for alt som har med ting knyttet til selve studiet å gjøre. Når du er student hos oss, så anbefaler vi deg at du har en PC av nyere dato. Og det er vanskelig å si hva som er nyere dato. Det er en god del video og sånne ting som er krevende for maskinvaren for å bruke dette studiet. Sånn generelt så vil jeg si at hvis en PC er 4 år eller eldre, så er den i gamleste laget. Du vil få et mye enklere studie, for vi bruker ganske mye programvare som krever både prosessor, kraft og RAM og så videre i dette studiet. Så du får et enklere studie hvis du studerer med en kraftigere PC. Mange av dere er lærere og i jobb, og her er det sånn at dere må nesten prøve å være administratorer på egen datamaskin. Hvis du har en jobb-PC som du spør om å få tilgang til å få installert den programvaren som du kommer og bruker. Og så er det en annen ting også. Vi anbefaler deg å opprette en egen bruker i den grad du har rettigheter til det på din datamaskin, som du kaller det samme som brukernavnet ditt på Høgskolen i Østfold. Dette er fordi at du ikke skal blande så mye mellom privatliv, jobben din og studiene. Så når du bruker Høgskolen i Østfold sine kontor, så er du ikke logget inn på den samme brukeren på datamaskinen, slik som du ellers gjør når du er på jobb. Hvis du trenger hjelp til dette, så kontakter du oss på veiledning, og så skal vi hjelpe deg med det. Vi anbefaler at du har operativsystemet Windows 10. Det er helt klart det beste, og det er det som har vært de siste 4-5 årene på de fleste PC'er.
Og så det mange av dere som nå sitter og tenker, hva med Mac, iPad, Chromebook og så videre? Og du kan sannsynligvis bruke disse datamaskinene i studiet, men hele studiet lagt opp mot bruk av PC. Så godt som alle disse opplæringsvideoene vi har laget, de viser hvordan programvare fungerer på en PC. Og vi har rett og slett ikke ressurser til og kompetanse til å også gjøre dette på Mac og Chromebook og iPad og så videre. Vi jobbet masse de siste årene på å prøve å gjøre dette studiet DINGS-avhengig, og med DINGS så mener jeg type datamaskin. Så det alltid opp til deg. Du kan bruke hvem datamaskinen du vil til å løse oppgavene, men du må kunne løse oppgavene. Og det nok 90% kan du gjøre på hvem som helst device, men det finnes en 5-10% av programmene og funksjonene i dette kurset som krever at du har en viss spesiell type PC, vil jeg anbefale deg. Så hvis du ikke så veldig god og vil ha en relativt problemfri studietid, så anbefaler vi å bruke PC. Og du usikker på å kjøpe en ny PC, så svaret sannsynligvis det lurt å kjøpe en ny PC. For dette studiet, det ligger litt i forkant i forhold til teknologiutviklingen, håper vi i hvert fall. Når det gjelder programvare, så det viktig at dere som studenter har tilgang til Office 365, det vil si Word, Excel, PowerPoint, OneNote og så videre. Når dere logger på som student på Høgskolen i Østfold på portaloffice.com, så kan dere klikke opp i høyre hjørne, og så kan dere installere 5 versjoner av Office. Som du må logge inn da på Høgskolen i Østfold-kontoen som du har fått av oss. Det gjelder hos Microsoft, men det gjelder også i forhold til Google. Vi har også en Google-konto som tilgjengelig for deg i dette studiet. Så G-Suite for Education og Office 365 har du tilgang til som student på Høgskolen i Østfold. Og så har vi fått strenge regler for GDPR. Og GDPR står for General Data Protection Regulation. Den egentlig den nye personvernforordningen som ute etter å passe på dine data. Og for at vi skal kunne passe på dine data, så må vi ha kontroll over dem. Og derfor må vi kreve at selv om du har en Word eller Google-konto på privaten fra jobb eller tidligere, så det Høgskolen i Østfold-kontoen du må bruke, fordi at vi må ha kunnet tilgang til å kunne slette ting i samarbeide med deg når du ferdig på studiet, hvis du ønsker det. Og det kan vi ikke hvis du ikke har brukt kontoene våre. En del ganger i studiet så vil du få muligheten til å opprette en ny bruker, og du må gjøre dette her. Og alle ganger du får spørsmål om dette, så skal du bruke Høgskolen i Østfold Google-kontoen din til å opprette disse kontoene. Mer informasjon om det kommer knyttet til hver enkelt oppgave det snakker om. Vi har en pedagogisk programvarepakke som inneholder en del av de programmene dere trenger i studiet. Den riktig nok bare tilgjengelig for PC. Inne i studiet i Canvas så finner du under moduler så finner du noe som heter pedagogisk programvarepakke. Der vises hvordan du kan installere de programmene du trenger, og det også ganske mange andre programmer som du får tilgang til med serienøkler som du finner inne på denne siden. Da gjenstår det bare for meg å ønske deg hjertelig velkommen nok en gang som student på Høgskolen i Østfold. Jeg håper at du skal få et kjempegodt og læringsrikt semester, men det forutsetter at du legger innsats i studiet, får deg gjerne en læringsvenn og prøv å ligge i forkant av semesterplanen. Det min helt klare anbefaling. Velkommen!